Jeg kommer til at vi skal se på et eksempel der vi skal finne funksjonsuttrykket når vi har en graf. Og hvis du er usikker på teorien, så se forrige video der vi forklarte disse her forskjellige parametrene som vi da skal finne. Da vi sa der var at vi begynte med det. Det er altså jamvektslinjer. Nå går det jo an å tippe seg og tro at det ser ut som det er cirka her. For å sjekke da, så ser jeg at største verdien er 3, minst verdien er minus 1, og da ligger jamvekstlinjen midt imellom. Så det er jamvekstlinje. Kan man godt si, ser vi, er lik 1. A. Amplitude er det neste vi finner. Da er da utslaget her. Den er lik 2. Da tror jeg bare vi kan slå fast med en gang. Så er vi på C, som altså handler da om perioden, altså hvor langt det er i mellom to punkt som er i samme fase, to påfølgende punkt i samme fase. For eksempel to toppunkt. Her er det, nå må vi se, der er minus 1 til 1, der er 2. Så sa vi da at denne C-en her, den var lik 2 pi del på avstanden her, som er P. Den fant vi ut var 4, så C er lik pi halve. Den siste som vi skal finne da er fi, faseforskyvningen. Skriver opp først hvordan formelen var. Det var minus C gang x0. C, den var minus pi halve, nei, den var pi halve, så da får jeg minus pi halve, og så får jeg x0 her da. Og nå må vi tenke oss litt om. Da var det sånn at hvis den var 0, da ville da punktet være her borte. Men nå er han jo ikke da. Han er flyttet her en avstand, 0,5. Så da tar jeg og ganger denne her, gjør det gjerne om til en brøk. En halv, og når man flytter til høyre der, går alltid, du måler alltid x0 ut til høyre, til du da kommer til første punkt der, som går gjennom jernvekstlinjen, der grafen er på vei opp mot høyre da. Så da får jeg pi minus pi fjerdedele. Så da har jeg hele uttrykket. F av x er lik a, den finner vi her, 2 ganger sinus til c, som er pi halve x, pluss fi, som ikke var pluss, men minus. Og så var det jamvekstlinjen til slutt, som var 1. Og så kan du jo da legge denne inn i et graftegningsprogram og så se om det kan stemme med det som vi hadde som utgangspunkt.